først så tegner jeg to streker. Så en sirkel. Og så øyne. Og øyenbryn. Deretter en nese. Og så ører. Og kinn. Og hår. Og til sist så tegner jeg munnen. Sist? Du tegner meg alltid sist. Hvorfor? Jeg er alltid sist. Jeg er utleie av å være sist. Da. Nei, nei, jeg vil være først. Ja vel, så blir du først da. Til å bli pussa ut. Jeg skal tegne deg igjen hvis du lover å ikke klage fordi du er sist. Sånn, du er fremdeles sist, men du er viktig. Ah, det skal være vist. Jeg er brødre.